Det var jævla bra. Veldig bra spor. Skikkelig fint. Vi har kjørt fort. Jeg har hatt det ganske artig. Jeg hadde 20 tisper som hadde litt vondt i beina, så det, jeg måtte ta hensyn til dem og kunne ikke kjøre så fort som jeg hadde lyst til. Men det var kanskje like greit. Jeg tror jeg har kjørt fort. Jeg hadde en jævlig viktig hund som jeg måtte stelle med. Hvis ikke så hadde den gått ut, den hadde fått en muskel. Den hadde gått med en night. Så jeg måtte bruke litt tid på sammen med turjeger, så masserte vi den og sette på den varmedekken og ga den 3 timers hvile. Og da skal vi bruke. Så fikk jeg med han. Jeg må prøve å ta så godt vare på den som jeg kan. Det er ikke før når det begynner med at den må bli konkurranse. Fra her og inn. Roger probably did the right thing. You think? I think so. If I knew it was prey like this. Yeah. Follow. But you know how that is. Yeah. In English we say coulda, woulda, shoulda. Yeah. You could have, you would have, you should have. But you'll never know. At the end of the race we'll know if it was. But you know, and another aspect is that there's 2 competition in 1 competition now. In what way? What do you mean? Yeah, I don't feel like me and Roger is in season one way, we're not part of the same competition. Right. You know, my competitors is far behind me. And their name is Sven Håvard and Harald. You know, yeah. You're competing about. So if I'm thinking strategically about that, so maybe it was smart of me to stay there and take care of my speed and don't take any risk, no stunts. Yeah. I am faster than them. I have been so far. There's still a lot of racing. Yeah.